Da er vi ombord på et av redningsselskapets mindre fartøy. Det er et støttfartøy, 8 meter. Det er en motor, en Nanny diesel på 370 hester. Det er ZF gear, og det er Rolls-Royce vannjet. Et fint lite verktøy, raskt, hendig og lett å betjene. Toppfart? Toppfart vil ligge på rundt en 7-38 knop. Hva egner denne båten seg best til, Knut? Dette er et lite hendig verktøy som du kan komme inn på veldig grunt vann. Det er veldig lett å plukke mennesker opp her. Lavt fribord. Du slipper å starte opp store skøyter for å ta oppdraget i nærområdet. Her har vi et lite strom hvor vi oppbevarer det vi trenger for et oppdrag. Vi har en liten akuttbag, vi har et verktøy, vi har en Honda lensepumpe, vi har båre, vi har søkelys. Et helt tørt fint rom. Her kommer vi ned i hjertet på båten. En V8er, Nanny diesel. Vi finner samme blokka i en Land Cruiser som har V8-eren. Janmar bygger på samme blokka, men den er et spesialbygd fra Nanny. Og gjør at vedlikeholdet er veldig enkelt. Alt er bygd opp og rundt, i stedet for under, sånn som det ofte er på motorer. Så her er det lett å skifte impeller. Ja, starteren kommer du til uten å måtte ha blodige knoker, og så videre. Styret som vi manøvrerer ved. Da har vi gass her. Normal motorsykkelgass. Denne her justerer vi bucketen på vannjetten med, bøtta bak som justerer vannstrålen, som sier at vi går fremover eller akterover. Veldig enkel å kjøre. Vi ser om Nanny'en vil gå i dag også. Ja, det går. Det bråker ikke mye. Det er V8, vet du, Frode. I disse miljøtider demper vi alt.